Mange synes det er vanskelig å snakke om privatøkonomi. Det trenger det egentlig ikke være. Men hadde du likt å få brettet ut alle dine økonomiske hemmeligheter? Velkommen til Ingebrigtsens løgndetektortest. Er du nervøs nå? Veldig. Det ble kanskje litt sånn alvor at jeg er litt nervøs, ja. Ja, tenker vi begynner. Er det noen av brødrene dine som er elendig med penger? Ja. Er det Henrik? Ja. Hvem er dårligst av dere tre? Henrik. Har du truffet Jakob? Er du dårligst på penger av brødrene dine? Nei. Det er kommet. Har du noen gang hatt betalingsanmerkning? Nei. Han er faktisk ikke helt... Nei, det har jeg ikke. Det har jeg ikke hatt. Er du bekymret for hvordan du skal klare deg økonomisk etter karrieren? Ja. Det er vel derfor jeg sparer, da. Nei. Nei. Betyr det at du har en god økonomisk plan allerede nå? Ja. Jo, for det trenger ikke være min plan. Hvis andre har en god økonomisk plan for meg, så er det jo. Ok. Hvis man får god hjelp. Er det meg du tenker på da? Nei. Betaler du regningen din i tide? Nei. Men tingen er, altså, jeg har kontroll på regningene jeg skal betale. Men jeg tenker sånn, jeg skal betale noe jeg selv vil. Så jeg betaler, men jeg tar en liten purre gebyr, det tar jeg. Har du en bufferkonto? Ja, men den er tom. Jeg har faktisk mikrospar, så hver gang jeg drar kortet. Men da kan den jo ikke være tom. De tømmer den jo, med jevne mellom. Kjøper du takeaway oftere enn 3 ganger i uken? Ja. Mer enn 5 ganger i uken? Er et halvt tårn med ost og skinke og piffi takeaway? Ja. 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 Mer enn 10 ganger i uken? Nei. For det har hendt. Jeg tror det har skjedd. Det er jo liksom... En gang til dagen er 7, og så er det bare 3 ganger med 2 ganger til dagen. Nei. Det har skjedd. Men har du noen gang skjult for damer dine at du har brukt penger på noe? La oss si nei. Nei. Ja. Ja, det kan man godt si. Det er 3 ting jeg bruker penger på. Det er mat, ting til hund og bil. Og bil. Ja. Tjener brødrene dine mer enn deg? Ja. Tjener du mer enn de? Ja. Tilsammen. Men det er en ting til også, som jeg på en måte skal ta som i regnestykket. Jakob, han tjener jo mye penger, men så... Kjøper han sikkert mye utgifter også, så hvor mye penger har han liksom egentlig? Det er et godt spørsmål. Er det du som bestemmer over økonomien hjemme? Vi bestemmer begge to. Tenker du at hun er bedre på økonomi? Nei. Nei? Men det hadde hun 100% innrømmet også. Har det skjedd at du har måttet spørre hun om lov før du har kjøpt noe? Ikke om lov, men om... Tilgivelse. På en måte... For å si det på engelsk, second opinion. Er det noe dere har lyst til å spørre broren dere om? Ja. Det er mye med lån på, Jakob. Du skal jo gifte deg neste år. Og da har du et budsjett. Synes du innerst inne at det er verdt å bruke så mye penger som du kom til å bruke på det bryllupet? Nei. Du ligger dårlig her da, hvis Elisabeth ser den her. Ja, men du vet det. Men så får jeg klapp i bakhåpet, så er det liksom, ja, greit. Er den aller største drømmen din å være rockestjerne? Ja. Jeg hadde en skottsykkel. Har du dårlig samvittighet for at du ødela den og aldri kompenserte meg? Ja. Altså, har du dårlig samvittighet? Ja, okay, ja. Har du brukt over 100 000 på Lego? Ja.
Kan du ikke? Det er ganske sykt. Du kan kjøpe motorsykkel for de pengene. Ja, bil også kan du kjøpe. Ja, bil også kan du kjøpe.